Du vet det kanskje ikke, men ekstra høy rente på vanlig sparekonto har frem til nå vært forbeholdt de med mulighet til å spare mye. Let's face it, det litt urettferdig. Derfor lanserer vi i DNB Superspar. Superspar gir deg supergod rente på sparepengene dine fra første krone. Du får altså kongerente uten å ha en dråpe blått blod i årene. Det eneste vi forlanger av deg at sparepengene blir flere. Du må altså forplikte deg til å sette inn en fast sum som du selv velger hver måned. Men let's face it, det jo egentlig bare bra for deg. Kort oppsummert, du lover å sende penger til Seters en gang i måneden, og vi lover å gjøre den fete. Kom i gang på DNB.no, eller ring oss på 04800 hele døgnet. S for Superspar. DNB. Bank fra A til Å.